hender. Og at vi tar denne tid som vi har fremfor oss, og vi vinner sjele for Gud, og vi går ut for Guds menighet, for vi har en kort tid igjen. Jeg kommer tilbake til det senere. Vi har en kort tid igjen, og nå er tiden da vi skal kjempe for Guds sak. Jeg ser ham videre. Han slår sine fiender. Men så kommer et øyeblikk, og jeg ber at alle som kjenner at du en gang hadde det godt med Jesus, men ikke har det sånn nå, at du lytter. Et krysspunkt i hans liv. To veier gikk hver sin vei. Det ene var tankens og fornuftens vei. Hør hva jeg sa. Tanken og fornuftens vei. Vi mennesker kan i et øyeblikk bli fanget av det jordiske til de grader at vi bruker vår fornuft på en måte som ikke Gud vil. Det er ikke så at Gud vil koble bort vår tanke langt derifra, men vi kan bruke den på en måte så vi kommer ut av Guds vilje. Det er det jeg vil ha frem. Og det er det som er så alvorlig. Når tanken og fornuften krysser Guds vilje. Den andre veien, det var Guds viljes vei som gikk der, og Gud hadde sagt til Saul hva han skulle gjøre. Men da var det noen ting som skjedde. Noe så smått og så enkelt og så liketid, men allikevel så farlig. Det var noe som breket i bakgrunnen, noen sauer som breket. Og dette menneskelige, dette kjødelige tok overhånd. Og det var som en rullgardin ble rullet ned over hans liv. Og han gikk ifra hele den utvelgelsen Gud hadde gitt. Og vi kan sette denne overskriften, den falne stjernen. Og vi ser ham i dette 28. kapitlet imot slutten av hans liv. Jeg er så glad for en ting, og det er at selv i gammeltestamentlig tid kunne Gud opprette menneskene. Gud være takk og lov. Selv i gammeltestamentlig tid, hvor det var mye verre enn det var i den nytestamentlige tid, naturligvis. Det står et skriftord i Bibelen som jeg ofte siterer. Gud sier til profeten, gå ned i dalen. Så går han ned i dalen. Så sier Gud til profeten, gå inn til han der. Ja, det var en spesiell type av en mann. Og så går han inn til denne spesielle, en pottemaker. Og så sier Gud til profeten, legg nøye merke til hva du ser. Og hva ser han? Jo, pottemakeren holdt på med et kar og formet det, og så gikk de stykker som det noen gang kan gå, står det. Men så står det noen ord. Åh, vad de griper mitt hjerte. Men han begynte om igjen. Åh, vad jeg elsker ordet. Det er riktig nok et budskap om den gamle pakt og den nye pakt, det vet vi. Men jeg tror også det gjelder det enkelte mennesket. Men han begynte om igjen. Gud legger det på skiven og former om igjen til et ærens kar, det som gikk i stykker. Åh, hvilken Gud vi har som igjen kan gripe tak. Jeg har en kjær venn bort i Sverige. Han har skrevet 300 sanger. Det er ikke lite det. 300 sanger. Og han er så musikals, denne mannen, at det fortelles om han, og det har jeg vel nesten vært vittne til selv, at han kan sitte på talestolen mens musikken synger og de holder på, og så kan han få en sang, så skriver han ned først ordene, og så skriver han notene, og så kan han gå frem under det at andre synger, og så kan han gå frem og synge. Og denne mannen, han hadde en opplevelse. Han skrev en sang som vi sang så veldig mye i gamle dager. Jeg tror det er noen som husker det. Han satt i et møte, like over grensen fra Halden på et sted som heter Mellerud. Og så han en frafallen som satt ned i benkeraden. Og så ble han grepet. Han så den frafallende. Og så skriver han sine ord. Og så legger han melodi til. Og han kan spille alle slags instrumenter. Trekkspill og gitar og saksofon. Jeg vet ikke hva denne mannen ikke kan spille. Og så går han frem og så tar han gitaren og så synger han denne velkjente sangen. Du fallne stjerna i fjerran land. Og vend tilbake til hemmets strand. Dig Jesus kaller og bjuder en. Du fallne stjerna, bliv ljus igjen. Og i det mötet fikk den frafallne møte Gud og overgi seg til Gud og fikk oppleve en herlig frelse. Og jeg sier det samme her i dag, om det skulle være någon som kanskje er som en fallen stjerne i sitt liv. Du har minner av en annen tid og en annen opplevelse. Gud er den samme, og du kan bli lys igjen. Du fallne stjerne, bliv lys igjen. Gud kan legge deg på skiven, og han kan forme deg til et ærens kar, og Gud kan møte ditt liv. Vi går videre i Guds ord, og jeg ser en annen nattens hending som er i grunn rystende i min ånd. Den er rystende. Og jeg setter følgende overskrift, mennesket som foraktet det hellige kallet. Det finns ingenting som mer alvorlig enn å sitte i et møte og være kalt av Gud og la det gå forbi. Og jeg ser denne her personen fremfor meg. Det er historien om Babel. Hvilken by? 3 millioner mennesker i en eneste by.
Den ligger 3000 år tilbake i tiden. 3 millioner mennesker. Jeg ser denne byen Babel med sine veldige murer. Den var uinntagelig. Disse murene, de var så brede, merk hva jeg sier nå, de var så brede at det kunne kjøre 4 hestespann i trav. Altså 4 hester ved siden av hverandre kunne gå i trav på disse murene der i Babel. Og de hadde travløp på disse murene. 4 hester. De hadde mektige, brede gater opp imot slottet. 7 brede gater. Og da de gravde dette frem for en cirka 100 år siden, så, ja, og litt mer, så ble Napoleon så veldig betatt av det at han fikk høre om dette her, så han revnet nesten hele Paris, og så gjorde han 7 store gater opp imot Champs-Élysées der i Paris efter Babel. Det var en veldig by når det gjaldt det. Disse gatene var brolagte. Brolagte, altså nesten som det skulle være sement. Slik var de. Det var kjærelys på hver side av gaten. Kjærelys, så det så ut som elektrisk lys, så hele byen var opplyst. Det var 30 etasjer på de høyeste bygninger. Husk på, det var 3000 år tilbake i tiden. 30 etasjer. Og midt der i sentrum, der lå slottet. Der lå palasset. Og i kveld var det fest. Og jeg skal si en ting, mine venner. Vi mennesker, vi kan feste vi. Vi kan feste oss rett inn i evigheten uten tanke på at evigheten ligger nær til oss når den ånden kommer over oss. Og i kveld var det fest. Og festens høydepunkt, det var dette, at de tok gullkar fra Jerusalem, som de hadde stjålet gull og sølvkar fra de hellige tempelet, og så skulle de fylles med uren vin, med alkohol. Og så skulle de drikke, og det skjedde på følgende måte i den tiden, at først så sto fyrsten i midten, og så sto adelsfolkene efter sin rang rundt omkring, ring efter ring, for det var en kjempesal. Så sto de der ring efter ring, og så brukte de å gjøre det slik at den ene løftet begret, den øverste løftet begret, og sa, han lenge leve, og så tok de en slurk. Og så løftet de begret igjen, og så sa de, han lenge leve, og så tok de en slurk. Og så ropte de til de ble døddrukne. Og når de det ble, da ble festen sluppet løs. Og det var slike åndsmakter, det går kan nesten å nevne det i en åpen forsamling, men det sies at da de festene i Babel var over, så var det ikke en ren ung kvinne igjen i hele byen på 3 millioner mennesker. Og da forstår vi hvilke åndsmakter som gjorde seg gjeldende. Og der i Babel i kveld, som jeg nevner, var det denne festen. Denne veldige festen med disse gullkarene. Men midt i festen så kommer Gud til. Og når Gud kommer, når Gud taler, og han tar sin finger og skriver på den kalkede vegg midt imot, og kongen ble blek, og han skifter sin hudfarve, og han ser med forskrekkelse, og han roper høyt, kall inn sannsigere, og kaldere, og ber dem å tyde skriften på veggen. Jeg vet ikke om dere har merket det en ting, kjære venner. Jeg vet ikke om dere har merket det. Når det skjer noe viktig ute i verden, når det skjer noe viktig, så skal man kalle inn ekspertene. Har du merket det? Når de kommer inn. For eksempel når man har landet på månen, så kaller man inn folk. Og de forteller, og de legger ut i radio og TV som de har vært på månen alle sammen. Og ingen av dem har vært der. Men sånn er det. Man skal ha ekspertene som forklarer alt. Og nå ville han, kongen, han ville ha eksperter som skulle forklare hva skriften på veggen var. Men hør hva jeg sier. Man kan ikke med menneskelige ord tolke åndelige sannheter. Det går ikke. Det står i min bibel, du må tolke åndelige ting med åndelige ord, står det. Det går ikke med det menneskelige. Det går ikke å forklare dette som tilhører det jordiske med vår menneskelige begrensede forstand. Det er Gud som må forklare det for deg. Og så skjer det noe midt i festen. Så kommer det inn en enke. Gud velsigne hver mor som har nød for sitt barn. En enke, hun løfter hånden og sier, kongen lenge leve. Det finnes en mann i ditt rike som har Guds ånd i seg. I Babel. Ja. Det finnes en mann i ditt rike som har Guds ånd i seg. Midt i Babel, midt i urenheten, midt i denne åndstrømning som var der i tiden, så var det en som var viet til Gud. Og jeg vil få lov til å si det her i kveld i Mjøndalen. Midt i denne tid vi lever i med synd og mørke, det går å være viet til Gud. Ja. Gud være takk og lov. Det går å ha sitt vindu imot Jerusalem. Og han hadde sitt vindu mot Jerusalem, og han ba 3 ganger om dagen. Og når sjelefienden kommer, be til Gud, for han kan ikke stå seg for bønn. Og så ba han 3 ganger om dagen, og så kommer de opp til ham, og så sier de, kongen søker deg. Og han kommer ned, og det måtte være en veldig kontrast når Daniel kommer ned til den døddrukne kongen.
Og han ser skriften på veggen. Jeg har liksom en følelse av at han slår ut med hånden, for kongen lover han både det ene og det andre, gullkjede og alt mulig. Men det er akkurat som jeg har en følelse av, det står jo ikke det i teksten, men jeg har en følelse av at han sier, behold alt sammen. Behold alt sammen. Jeg har fred med Gud i en god samvittighet. Og den som har fått det, han opplever og hun opplever det største på denne jord, så for verden har sitt. Fred med Gud i en god samvittighet. Det er det mest styrbare som et menneske kan ha. Men skriften, den skal Herren tolke, sier han. Og så begynner han å lese. Mene, mene, tekel, ufarsin. Veiet er du, men funnet for lett. Tellet er ditt kongedømmes dager. Så står det. Den natt ble kong Belsasar drept. Nå skal dere høre, disse murene var uinntagelige. Og kongen var sikker. Han var sikker. De kunne ikke ta Babel. For det var helt umulig. Men midt i byen rant den store elven Efrat. Utenfor sto medien og persene og ventet på å komme inn og erobre. Men de kunne ikke bryte gjennom murene. Men da skjedde det noe nettopp denne natten. Da skjedde det noe. Deres ingeniører gjorde et mesterverk. De avledet Efrat slik at den rant en annen retning. Og så gikk de der hvor elven brukte å gå under muren. Der gikk de under og krøp. Og så tok de kongepalasser. Og så ble dette bibelordet oppfylt. Den natten ble kong Belsasar drept. Og når Gud kaller, da må vi gripe anledningen. Og når Gud søker, da er det tid til å søke Herren. Jeg vil si det her i kveld, i dag er nådens dag. I dag er Gud å finne. I dag er frelse. I dag er frigjørelse. Jeg vet ikke hvem jeg taler til. Det får være bånd og lenker som har bundet deg. Men det er kraft i navnet Jesus. Det får være saker og ting som ikke du vil fortelle til et menneske. Men det er frigjørelse i blodet. Gud kan røre ved deg. Du kan få oppleve her i dag at Gud kaller deg. Og jeg sier til deg, la ikke fienden gå inn under muren og ødelegge for deg. Men ta imot frelseskallet, så du får oppleve nåde fra himmelen over ditt liv. Og ja, jeg går videre. Jeg skal tale til alle kategorier. I dette korte budskapet jeg har med, så skal jeg røre ved alle kategorier. Og jeg kommer til en kategori, og jeg sier følgende. Han som ikke kunne regne. Kunne han ikke regne, sier du? Nei, du leser om han i Lukas. I det 12. kapitlet, jeg skal bare sitere kort. Han ligger på sitt leie. Natten er over ham. For det er natt dette her også. Natten er over ham. Hva skal jeg gjøre? Med all min avling og med alt mitt gods. Hva skal jeg gjøre? Jo, dette vil jeg gjøre. Jeg vil rive mine lader ned og bygge dem større. Og der vil jeg samle all min avling og alt mitt gods. Og så vil jeg si til min sjel, sjel, du har meget godt liggende for mange år. Et, drikk og vær glad. Det er menneskets vei på jorden. Et, drikk og vær glad. Det du kan få på deg, det du kan få over deg. Og så glemmer vi evigheten. Og det menneske som glemmer evigheten går konkurs når regnskapet skal gjøres opp. Og det var dette som skjedde med denne mannen. Du dåre, i denne natt kreves din sjel av deg. Hvem skal så ha det du har samlet? Jeg må si en ting, mine venner. Jeg taler til alle, både troende og til ufrelste og til andre i dette møtet. Jeg er så redd for materialismen i vår tid. Jeg er så redd for det. Vi er pilgrimer. Vi er pilgrimer, venner. Vi kom inn i verden med to tomme hender. Vi skal forlate denne verden med to tomme hender. La ikke materialismen binde deg her i kveld, men bli løst! Slik at du har en aksje som venter på deg i den evige stad. Så du kan gjøre deg venner med den urettferdige mammon, og du har noe som tar imot deg i de evige boliger. Vi må bli løst fra tidens ånd, som legger seg som et tau, og er i ferd med å kvele åndslivet hos så mange mennesker. Å, må Gud få møte noen. Nattens hendinger, sa jeg. Ja, men det finnes en vidunderlig nattens hending som jeg ser frem til. Det var derfor jeg ba vår bror at vi skulle synge to ganger om Jesu gjenkomst. Det står nemlig i min bibel, midt på natten lød der et rop. Se, brudgommen kommer, gå ham i møte. Nå skal vi få lov til å lese. Jeg har bare sitert det litt muntlig, men nå skal vi få lov til å lese ifra Guds ord. Slå opp i Paulus første brev til Korintierne. Paulus første brev til Korintierne. Dette gjelder særligvis med Guds barn og Guds menighet her i kveld. Det 15. kapitlet. Versene 51 og 52. 51 og 52. Så skal vi lese noe forunderlig. Og vi leser der i den oversettelsen jeg har. Se, jeg sier eder en hemmelighet.
Jeg sier det er en hemmelighet. Vi skal ikke alle hensove, men vi skal alle forvandles. I ett nu, i ett øyeblikk, ved den siste basun. For basunen skal lyde, og de døde skal oppstå uforgjengelige, og vi skal forvandles. Skal de høre noe rart? Det er noen år siden. Jeg sitter nede i Vestsverige i en menighet. Det er en ganske stor menighet der, på en 3-4 tusen. Og når møtet var over, vi hadde hatt et tema, Jesu gjenkomst. Når møtet var over, så satt vi predikanter og eldste for oss selv, når møtet var over, og hadde bibelstudium for oss selv. Det er noe vidunderlig når vi kan få lov til å få litt mat i oss, forstår du. Så vi satt der og hadde litt sånn nattmat etterpå. Og så satt vi der. Og det vi drøftet, det var Jesu gjenkomst. Så hadde vi hver vår bibel. Vi hadde en norsk bibel, naturligvis, den hadde jeg. Vi hadde svenske bibler. Vi hadde en tysk bibel. Vi hadde en engelsk bibel. Vi hadde en fransk bibel. Vi hadde en grunntekst. Og så skal jeg høre hva vi gjorde. Vi gjorde det slik at vi leste opp samme bibelvers på hvert språk. Det er nemlig slik at når du oversetter bibelen, så er det det grammatikalske som bestemmer ordlyden. Du kan ikke oversette helt som du vil, men du må følge de grammatikalske lover som er i hvert enkelt språk. Og det gjør at når du leser et bibelvers på forskjellige språk, så får du nyanser på en vidunderlig måte, så det blir et bibelstudium i seg selv. Så vi satt og leste, og så kom vi til dette. Se, jeg sier dere en hemmelighet. Altså, Paulus sitter borte i Efesus. Det er mektig vekkelse i Efesus. Han var der. Og det var mektig vekkelse. Man tror at nærmere 2000 mennesker ble frelst. Og så sitter han midt i vekkelsen. Men midt i vekkelsen så tenker han på vennen i Korint. Og så tar han pennen, og så skriver han, eller kanskje gjennom diktat. Og så skriver han, det kommer et øyeblikk når Jesus kommer igjen. Det kommer et øyeblikk når Jesus kommer igjen. Vi skal ikke alle hensove, men vi skal alle forvandles. Hvilket øyeblikk? Tenk, når den tiden kommer, så skal en hel slekt, hør hva jeg sier, venner, en hel slekt skal ikke smake døden, men bli rykket opp, de som tror på Herren. Det er et veldig budskap. Ja, og så skriver han dette, og så sender han til Korint. Og korintene, de sier naturligvis, når skal dette skje? Dag og time er ikke tillatt. Det er bare Faderen som vet. Så det sier ikke Paulus, og det sier ikke Jesus, og det sier ikke noen andre som skriver i Guds ord. Dag og time. Men hvilken tid da? Hvilken tid? Så leser vi. I ett nu. I ett øyeblikk. Så spør vi den svenske. Hva står det på svensk? I ett nu. I ett ögonblick. Tysk. I en ögonblick. In a moment på engelsk. Och så vidare och så vidare. Så läste vi. Så säger vi till han som hade en greske bibel. Vad står det på gresk? På grundtexten. Skrevet ned. Drevet av en helig ånd. Vad står det där? Och han som var så kyndig gresk. Han ser på det. Och så säger han. Detta var rart. Detta var rart. Jeg har jo lest dette gang på gang, men aldri merket det. Det står ikke et nu, sa han. Det står ikke et øyeblikk. Ja, hva står det, sa vi? Så sa han, jo, preposisjonen i, den står. Altså i, den står. Men så står det et merkelig ord ved siden av. Og så sier han, atomo. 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 Og vi sitter der, alle predikantene og eldstebrødrene. Og vi sier, hva betyr det? Jeg forstår det ikke, sa han. Jeg forstår det ikke, men jeg skal gi det til en professor oppe i Lund. Han er så veldig dyktig på gresk, sa han. Han har kunnet gresk siden han var 8 år. Han var sånn litt vidunderbarn. Han skal få det, og så skal jeg be han å tolke det for oss. Og så fikk han dette her en ukes tid. Og når han hadde fått en uke, så ble professoren fornyet. Kjære Gud, når skriftene åpenbarer selv for de kloke, da skjer det noe i åndens verden. Og så kom han tilbake, denne lille professoren, han var så liten, forstår du. Så kom han tilbake, og så sa han det. Jeg har fått et møte med Gud, sa han. Ja, jeg har fått et møte med Gud. Gjennom ett ord, han som var ekspert på gresk. Han hadde lest dette og aldri forstått det før. Og så sa han det, nå skal dere høre. Det er en merkelig sak som står. Egentlig sann, orett oversettelse er følgende. At det skjer så hurtig at det er et udelelig øyeblikk. Et udelelig øyeblikk. Det er egentlig det perfekte, men det går ikke an å oversette det. Så når vi oversetter i germanske språk, så forsøker vi å få frem hurtigheten med å gjenta det to ganger i ett, nu, i et øyeblikk. I ett, nu, i ett ögonblick. Men sam, den prepositionen som står på gresk, den bär med sig en tid. Och man kan fritt sam, inte korrekt, men fritt översätta det på följande. I atomtidsåldern. När ska Jesus komma igen? I atomtidsåldern.
Og dette hadde grepet professoren, så han måtte fornye seg og gjøre opp sin sak med Gud og mennesker, og fått et veldig møte med Gud. Og så fikk vi det tilbake, og vi fikk et veldig møte med Gud alle sammen. Vi var klar over en ting. Jesus kommer snart. Natten er over oss, mine venner, men Jesus kommer snart. Det er ikke noe som ligger langt borte. Jeg har blitt en eldre mann, men jeg venter ikke hverken på grav eller elendighet. Jeg venter på tilkommelsen. Jeg venter på en brysten sky. Jeg venter på når vi skal få oppleve at anskriket lyder, at brudgommen er her. Gå ham i møte. Og jeg vil få lov til å si, i denne nattens tid som vi opplever Guds barn, la oss være rede, la oss ha hvite klær, la oss ha olje på våre lamper, la oss gå ut i atomtidsalderen for å møte Jesus. På den brustne skyen, midt på natten, lød er et rop. Se, brudgommen kommer, gå ham i møte. Å, at vi får møte Jesus her i kveld. Å, at vi får møte Jesus. Da sa Gud, det blir lys. Og det ble lys. Og Gud skilte lyset ifra mørket. I Jesu navn. Amen. Når jeg taler til mitt folk i denne tid, sier Herren, så er det for at de skal være våkne. De skal våkne opp. Om natten så skal de sove. Men det er noen som våker om de sover. For de har gjort opp sin sak med meg når de er våken. Så om jeg skulle komme i nattens mørke, og jeg skulle komme når du lå der og sov, så er du trygg. Og sikker, du vet at da, neste dag, vil du slå dine øyne opp i min himmel. Derfor er det nødvendig for deg at du har din sak i orden til hver tid. Da du ikke vet dagen eller timen, om det er ved natt, om det er ved hanegal, eller når tid det skulle være i døgnet. Derfor er det nødvendig for meg, mitt barn, sier Herren, at du er rede til hver tid og stund. Og jeg har talt til deg, du som er slurvete med ditt kristenliv. Du som banker, og du er med ene dagen, og så er du mot neste, og så er det dager du ikke vet hvor du er. Men nå er jeg her, og kaller på deg, sier Herren. Kom inn igjen, kom inn i varmen, kom inn i nådens sol, kom inn til meg, sier Herren, så jeg kan få vekke deg opp igjen, og gjøre deg rede for å møte din Gud. Vend tilbake igjen til den første kjærlighet. Det er kjærligheten til meg, sier Herren, som er med og holder deg rede. Det er så lenge du er i et kjærlighetsforhold til meg, da du ikke vil svikte meg, da du vil gå med meg, da du vil gjøre det jeg har kalt deg til, da kjærligheten er drivkraften i ditt liv, da er ingen fare med ditt kristenliv. Nei, da vet jeg at du er varm, at du er våken, at du er beredt både til å gjøre gjerninger for meg, og du er også rede for oppbrudd når jeg kommer. Og jeg kommer snart, sier Herren, se tidens tegn. Alle tegnene taler klart at jeg kommer snart. Og det har jeg talt i mitt ord, sier Herren, for jeg elsker bruden. Jeg elsker min menighet som jeg kjøpte med mitt eget blod på Golgata kors. Så de er dyrt kjøpt. De er ikke kjøpt med gull eller sølv, men de er kjøpt med mitt eget blod, sier Herren. Derfor har jeg sørget for at de skal vite tiden. Jeg kommer snart. Og du har det skriftlig, dersom du søker inn i mitt ord, sier Herren, og søker deg inn i åndens verden, så ånden kan opplyse skriftene for deg, så ikke du skal forsøke å tolke din egen kraft og din egen IQ, men du skal få kraft, sier Herren. Den hellige ånd skal komme over deg, og du skal tyde skriften, og du skal vite at jeg kommer snart. Halleluja! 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 Takk at du er på møte, Herre Jesus. Takk at du er her og kaller på oss, Herre. Takk at du har vekt opp meg i kveld, Jesus.
Takk at du ser alle mine søsken rundt her nå, brødre og søstre, alle oss ifra evangeliesentrene, Herre, alle oss i menigheten, alle tilreisende, Herre. Du gjør ikke forskjell på folk, men vekk oss alle sammen. Rist oss litt, Herre. Rist oss våkne, Herre Jesus, så vi blir fullt våkne. Vi priser ditt navn, Jesus. Å, Jesus.